rydde litt her, tenker jeg. Ja, takk skal du ha for introduksjonen, Eileen, og hjertelig takk for invitasjonen da. Veldig hyggelig å være her i dag, Anne. Så dette er en konferanse som tar opp det jeg ser på som det aller viktigste av det vi holder på med, nemlig sikkerhet. Og også i denne sesjonen da, de aller mest alvorlige scenariene som vi kan tenke oss, nemlig store ulykker. Og nå er det slik at alle ulykker og hendelser er i utgangspunktet alvorlige. Vi ser på de som det. Og spesielt der hvor det får konsekvenser for mennesker. Men ulykker som tar liv, eller har potensiale til å gjøre det, det er selvfølgelig de aller mest alvorlige. Og det er noe vi alle jobber for, aldri skal skje. Så aldri en ny stor ulykke, et veldig godt tema, velvært tema, hovedtema for 2020, Anne. Og så tror jeg da at den aller mest grunnleggende og viktigste forutsetningen for å unngå alle former for ulykker, det er faktisk at vi evner å prioritere, og prioritere sikkerhet aller først, blant alle de andre ting som man faktisk må prioritere. Og at vi kan demonstrere den prioriteringen, ikke bare gjennom ord, men gjennom våre handlinger. Og at vi også da evner å snakke om det på samme måten. Det vil si at vi er åpne, brutalt ærlige, noen ganger føles det tungt, overfor både oss selv, men også overfor andre. Og ikke minst at vi evner å være i stand til å dele erfaringer og lære av hverandre. Fordi sikkerhet, det er noe som vi ikke konkurrerer om. Hvorfor skulle vi det? Sikkerhet er noe vi samarbeider om på tvers av industrien, selskaper, fagforeninger og myndigheter. Og det å snakke om, og dele og lære, det er jo også utgangspunktet for konferansen her, så jeg setter veldig stor pris på å være her i dag. Jeg har jobbet i denne bransjen nå, tror det ei, men det nærmer seg 40 år med stormskritt. Og jeg har vært borte mye, erfart mye, sett mye, og vært også med på en, jeg vil kalle, en faktisk utrolig reise. Først og fremst på godt, men også på vondt. Og da tenker jeg ikke i første rekke på disse svingningene som vi opplever i markedet og oljepris. Og de kan være dramatiske i seg selv og ha konsekvenser for inntjening og prosjekter og arbeidsplasser. Men det jeg tenker aller først og fremst på, det er de virkelige nedturene, de ulykkene. Og ikke minst da der hvor menneskeliv gikk tapt. Og som Anne var inne på, så har vi opplevd store og tragiske, og flere av de, ulykker i vår industri. Og det mest nærliggende for oss og for meg, det er jo da Turøy-ulykken. Jeg husker akkurat hvor jeg var, 29. april 2016. En brutal påminnelse om på en måte den iboende risiko som omgir vår industri, men også at ulykker ikke i første rekke dreier seg om økonomiske eller abstrakte størrelser. 13 mennesker mistet livet ved Turøy. Barn mistet en av foreldrene, foreldre mistet et barn, og mange mistet sine kjære kollegaer og venner. Og i slike situasjoner så blir på en måte alt annet enn akkurat disse menneskene som er berørt så mye mindre viktig. Og som leder så blir det alltid et spørsmål hengende i luften. Var det noe jeg kunne, skulle, burde ha gjort annerledes? Kan man for eksempel som leder forberede seg på så tragiske ulykker? Og da er mitt ganske ydmyke svar, faktisk. Både ja og nei. Man kan aldri forberede seg helt og fullt. Men man kan trene på det, og det har vært nevnt her i dag. For å bli stadig bedre. Og det gjør også jeg, tilbake til min rolle. Jeg trener ganske mye, faktisk. Flere ganger i året så trener jeg på konkrete, ulike scenarier, hendelser, og de fleste av disse som jeg kommer i befatning med er da faktisk knyttet til store ulykker. Hvor det handler om å forstå prosesser, omfang og ikke minst dilemmaer på den reisen.
slik at jeg også da kan bli stadig bedre til å se risikobildene, trusselbildene, barrierer og ikke minst konsekvensene. Og da tenker jeg, når jeg trener veldig ofte på de aller mest verst tenkelige konsekvensene nettopp for treningsformål. I tillegg så trener hele vår ledelse tvers gjennom og alle beredskapsorganisasjoner både på land og til havs på å håndtere hendelser. Det er helt sentralt og nesten selvfølgelig når jeg står her og snakker til denne forsamlingen. Men det gjør det ikke mindre viktig, og det som i tillegg er viktig er at man faktisk trener med kvalitet, med høy relevans, og virkelig treningen dreier seg egentlig om en fundamental læringsprosess. Man oppsøker alle forbedringer man kan finne i treningsprosessen. Men det aller, aller viktigste det er likevel å trene hele organisasjonen for at ulykker ikke skal skje i utgangspunktet. Det er også en trening. Å håndtere ulykker er viktig, men å forhindre ulykker er det aller viktigste, og også det aller, aller vanskeligste, faktisk. Så la meg komme litt nærmere inn på det. Det vi jobber med, skaffe energi. Vår bedrift skaffer energi til ca. 170 millioner mennesker verden rundt. Til mennesker, samfunn og industri, det er avgjørende for det velstandssamfunnet vi har i dag, og et velstandssamfunn som også mange faktisk ikke har tilgang til i dag. Så vi skal derfor være stolte, Ingvild, jeg er helt enig, veldig stolte av den jobben vi gjør, men så er det heller ikke uten risiko. Vi opererer i krevende omgivelser, og tidligst også i ganske ekstreme omgivelser. Og vi jobber med hydrokarboner som ofte er under høyt trykk, og ofte da i sammenheng med store og komplekse konstruksjoner. Så det er mye som kan skje, og derfor er det også veldig mye som faktisk ikke kan eller må skje. Så derfor så må vi må jobbe veldig systematisk. Og vi må jobbe vedvarende, kontinuerlig, med å forhindre ulykker. Vi kan aldri slappe av hverken som selskap eller som industri. Og så må vi alltid ha som ambisjon å bli stadig bedre. Selv om vi opplever at vi er gode, så må vi alltid ha den ambisjonen, fordi vi kan alltid bli bedre. Så hvis vi svikter på sikkerhet for våre medarbeidere, våre kollegaer, så svikter vi også på selve forutsetningen for den virksomheten vi driver. Men kanskje enda mer alvorlig, vi svikter faktisk som medmennesker. Så derfor så må vi hele tiden, vi må bekrefte vår forpliktelse til trygge arbeidsplasser, både gjennom de ordene vi velger, og ikke minst gjennom de handlingene vi faktisk utøver over tid, hver eneste dag. Ord og handling må gå hånd i hånd. Sikkerhet er utvilsomt et lederansvar. Og i Equinor så begynner det med meg. Så derfor så er det min oppgave å være tydelig, veldig tydelig på at vi skal gjøre til enhver tid vårt ytterste for å skape trygghet både for våre ansatte og våre leverandører. Alle skal komme trygt hjem fra jobb hver dag, hver eneste gang. Og så er jeg også veldig bevisst på at jeg leder en stor organisasjon, og det vi gjør i Equinor, det har stor betydning. Equinor har om lag 22 000 ansatte fra mer enn 100 forskjellige nasjonaliteter og aktiviteter i mer enn 35 land. Og vi har nærmere 10 000 leverandører, som igjen har underleverandører og igjen underleverandører. En lang kjede. Så det betyr at vi jobber innen forskjellige myndighetssystemer i alle disse landene, ulike samfunnskulturer og tradisjoner. Og da er utfordringen. Vår tilnærming til og standard for sikkerhet, det må og skal alltid være den samme, uansett hvor vi opererer innenfor disse ulike tankesettene. Og ikke minst som en ufravikelig forventning fra min side, uansett hvor vi er og hvor vi opererer, så skal sikkerhet og menneskene alltid være vår første prioritet.
Jeg vil at vi alltid skal være godt forberedt. Det betyr at vi må ha robuste, gode, godt forståtte planer, bevisste og engasjerte medarbeidere, og ikke minst medarbeidere med riktig kompetanse, som har vært nevnt tidligere, til å håndtere alle ulike situasjoner som måtte oppstå. Og så vil jeg også at Equinor skal være i front, at vi skal lede an når det kommer til sikkerhet. Ikke noe mindre ambisjon enn det. Men det er ikke noe som jeg kan bestemme, eller i hvert fall gjøre alene. Hver enkelt av oss har også et ansvar for egen sikkerhet og for andres, overalt i organisasjonen. Et ansvar for å si fra hvis man ser noe. Et ansvar for å passe på kollegaen sin. Og et ansvar for å stoppe opp hvis noe oppleves, føles utrygt. Og for at alle skal ta dette ansvaret, oppleve dette ansvaret, og følge dette, kall det handlingsmønsteret, så kreves det en sterk, god sikkerhetskultur. Og vi har en god og sterk sikkerhetskultur i denne industrien og i vårt selskap. Men det kan alltid bli bedre, og det jobber vi med. Så derfor så er jeg så klar jeg bare kan være på at vi må ha en kultur som også inkluderer de viktigste forutsetningene for en god sikkerhetskultur. Og det er begreper som åpenhet, samarbeid, som også der er de viktigste forutsetningene for å fremme læring. Og dette kan kun skje i en atmosfære av tillit. Tillit mellom ledere og ansatte og kontraktører, og innenfor de ulike lagene som jobber rundt omkring i organisasjonen. I vårt arbeid så bruker vi derfor slagordet, eller jeg liker ikke det begrepet, men kall det begrepet, jeg er sikkerhet. Det gjelder for meg. Alle våre ledere har et forhold til dette, og alle våre medarbeidere. Men det er også veldig mye mer enn et slagord. Jeg kommer ikke langt med slagord. Det inneholder klare forventninger til oss alle om konkrete atferdsmønster, hva vi skal gjøre og hva vi ikke skal gjøre. Det er også håndtert. Og det skal fylles med personlig innhold og forpliktelse på absolutt alle nivåer i organisasjonen. Så for oss så utgjør jeg sikkerhet da faktisk en bærebjelke i dette kontinuerlige arbeidet for å styrke og forbedre vår sikkerhetskultur. Tilbake til læring, og det er selvfølgelig avgjørende i et hvert forbedringsarbeid. Men for å kunne lære, så må vi være ærlige med oss selv, og ikke minst være åpne. For at ting kan hele tiden gjøres på andre måter enn de alltid har gjort det, og måter som er enda sikrere. Og så må vi jobbe risikobasert, som innebærer å identifisere og forstå risikoene som er involvert, og vi må selvfølgelig styre og håndtere disse risikoene på en god måte. For eksempel så har vi i våre risikostyringsprosesser flere definerte scenarier som dreier seg om styrulykker, slik som brønnutblåsning. Vi får høre mer om det. Antent hydrokarbonlekkasje, strukturell kollaps, stor utslipp i forbindelse med oljetransport, veldig mange skip til enhver tid flytende rundt, samt terror og i stadig økende grad også cyberangrep. Men vårt sikkerhetsarbeid startet faktisk enda tidligere. Og da må vi tilbake til de tidspunktene hvor vi planlegger bygging og utformer design av nye anlegg, installasjoner eller modifikasjoner. Og her handler det om å ta ut læring fra driftsfasen på en systematisk måte, og bringe denne tilbake til vår prosjektmiljøer, og også innarbeide i vår dokumentasjon, våre tekniske kravspesifikasjoner. Og for oss så er dette blitt en stadig viktigere
fokusområde. Fordi analyser som vi har gjort av hendelser tilbake i tid, de forteller oss at nettopp design, anleggsdesign, det var medvirkende årsak til ganske mange av de potensielle store lykkehendelsene som vi har hatt i driftsfasen. Derfor så har vi også utarbeidet en egen safety and design, en sjekkliste som hjelper oss i praksis. Og vi har også etablert et sterkt fagmiljø som fokuserer på akkurat dette. Det å forvalte og forbedre og anvende og gi råd knyttet til denne anvendelse av denne kunnskapen. Det er gjennom årene gjennomført mange granskinger av store ulykker og hendelser med stort ulykkepotensial. Og dessverre så er det noen ting som går igjen. For eksempel mangel på oppdatert informasjon, relevant informasjon. Vansker med å dele informasjon. Utilstrekkelig samhandling, for eksempel landhav. Feil tolkning av data. Mangelfull tilgang på de folkene man burde ha tilgang til. Og også mangel på evne til å forutse hva som faktisk kan skje, hva som kan spille seg ut. Så derfor så er det helt sentralt at når vi tenker på sikkerhet, så må vi også åpne opp for å tenke nytt. For eksempel ved å ta i bruk ny teknologi, og også se på å vurdere nye måter å jobbe på. Når vi vurderer fremtidige konseptløsninger, så ser vi derfor blant annet på hvordan vi kan utvikle fjernoperert drift, hvordan vi kan utnytte data på en bedre måte, og hvordan vi kan kommunisere, samarbeide og ikke minst lære på en mer effektiv måte. Og la meg gi et eksempel på det, på Åsta Hansten, som jeg var og besøkte for et par uker siden, og Johan Sverdre, som jeg skal besøke i morgen, så har vi tilrettelagt for at våre medarbeidere kan bruke nettbrett og smarttelefoner i felt, slik at man kan holde seg løpende oppdatert, ha visuell tilgang til hele anlegget, og enkelt kommunisere med andre. Så dette gir et bedre vurderingsgrunnlag, et bedre beslutningsgrunnlag, bedre oversikt over aktiviteter som pågår, økt kompetanse og innsikt i den skarpe enden, samt også økt evne til å fange situasjoner i forkant og unngå at de eskalerer hvis noe uforutsett skulle inntreffe. Så på denne måten, og jeg er ikke i tvil om det, så forbedres også vår evne til å forebygge alle typer ulykker. Så er det slik at det er veldig mye vi kan gjøre hver for oss, og som vi må gjøre hver for oss, men det er også mye vi ikke kan gjøre alene. Og for oss så illustreres, vi er ikke noe så illustreres dette tydelig ved at over 2/3 av alle arbeidstimer i Equinor, det er gjennomført av våre leverandører. Og det har svært ofte i den skarpe enden av virksomheten. Og det sier seg selv at dersom Equinor skal lykkes med sikkerhet, så må vi alle sammen, da må vi lykkes med sikkerhet. Så derfor så handler det også mye av arbeid med sikkerhet om samarbeid, om samhandling, smi tingene sammen, etablere felles regler og standarder. Og i denne sammenheng så vil jeg gjerne gi ros til våre leverandører. Vi har veldig mange av dem, og vi jobber stadig bedre sammen på dette området. Og jeg vil også fremheve betydningen av et godt treparts samarbeid. Vi tilstreber å jobbe tett og godt med våre tillitsvalgte og verneapparatet på alle nivåer, for å bidra til at sikkerheten blir fullt godt opp, at man følger med, observerer, og bidrar til at vi kan forbedre oss hele tiden. I tillegg så gjør myndighetene en god jobb, viktig jobb, ikke minst gjelder det petroleumstilsynet, og det sier jeg ikke fordi jeg er invitert her i dag, det mener jeg. Gjennom felles møteplasser som dette så kan vi øke vår felles bevissthet, vår felles forståelse, og det var en spennende formiddag i dag. Og bygge tettere samhandling. Til slutt så la meg bare takke for invitasjonen igjen til å få komme hit. Og en svært viktig arena, viktig møteplass. Og
igjen begynte jeg til å takke Peter for at jeg fikk komme og for den viktige jobben som dere gjør. Og jeg ser frem til å jobbe sammen med dere også på TV for neste år, som et veldig viktig tema. Så takk skal dere ha. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha for at du deler så åpent, og ikke minst for at du er så tydelig på at dere ønsker å lede an i front når det kommer til sikkerhet. Anne Myhrvold sa i sin introduksjon om neste års hovedtema at hun ønsker å utfordre selskapene. Hun vil vite hva dere skal bli bedre på, og hvordan dere har tenkt å gjøre det. Så jeg sender den ballen rett videre til deg, jeg. Hva konkrete endringer og tiltak iverksetter Equinor nå for å redusere faren for tap av liv? Ja, jeg vil si vi jobber med forbedring nesten over hele fjøla på alle områder. Så det er liksom disse små tingene vi gjør for å hele tiden å øke kvaliteten i arbeidsprosessene våre, for eksempel. Men jeg har vært inne på det. Det var ikke tilfellig. Jeg valgte noen av temaene inn i innlegget mitt også. Så jeg tror, som jeg var inne på, det med design. Altså, det redskapet du bygger og konstruerer på en måte, at det faktisk er satt opp. Har med seg all læring som vi kan hente fra driftsfaser og hendelser som har skjedd tidligere. Og bygger det inn tidlig. Veldig tidlig. Kommer du for sent inn, så mister du den muligheten. Så det jobber vi veldig systematisk med, og det er ganske bevisste ting vi har gjort for å virkelig styrke. Ikke bare si at det må vi gjøre bedre, men faktisk hvordan skal vi gjøre det bedre. Og det er sjekklister, det er et fagmiljø som vi er inne på. Og så er jo det kanskje det viktigste som jeg ser i dag, det er jo det digitale. Og den kaller nesten transformasjon som vi er inne i, og det er ikke noe vi gjør på siden av sikkerhet. Det er, og sikring, så det er jo... Dette er jo helt integrert, og i alle disse digitale endringene vi gjør, så er sikkerhetsdimensjon og sikkerhetsdimensjon en helt integrert del av det vi gjør. Og jeg er helt sikker på at vi kommer til å få utrolig mye glede av dette. Det kommer til å virkelig løfte sikkerhetsarbeidet og kvaliteten på dette i mange dimensjoner. Og jeg var inne på nettbrettene, hvordan det styrker liksom hele samhandlingen på plattformen og kvaliteten på data og hva du har tilgang til. Det kan nesten ikke bli dårlig ut av det. Datamengder som vi har så mye datamengder, hvordan bruker det på en måte som gjør at vi forstår bedre hvor risikoen ligger faktisk i anlegget. Ikke blindt, men veldig bevisst og med kvalitet. Automatisert boring har vært nevnt her. Det å vite hva som faktisk skjer i enden av borekronen og sitte og ha tilgang til den informasjonen. Så dette er bare eksempler på det vi jobber med. Og så til slutt bare nevne, og det var derfor jeg var inne på dette med jeg sikkerhet. Altså vi har teknologi, vi har prosedyrer, arbeidsprosesser, men de fanger på en måte ikke opp alt. Så det er på en måte å ha en bunnsolid kultur i bunn, som er på en måte samler opp alt som på en måte faller imellom her, på en måte, og driver også forbedringsarbeid, det er helt avgjørende. Og det har vi jobbet mye med gjennom lederskapet vårt, det jeg kan gjøre. Men at vi er konsistent, tydelige, og jeg sier kultur, det er noe du ikke skaper gjennom å stå og holde innlegg og over ord. Det er faktisk hva du gjør over tid, over lang tid, og det adferdsmønster som du viser, og hva lederskap også står for i dette. Og jeg tror det er kanskje noe som, jeg vil ikke si det er undervurdert, men det er så viktig for å drive liksom helheten i dette og drive... gjør at vi blir bedre, stadig bedre hver eneste dag. Du snakker om ny teknologi, digitalisering og nye måter å jobbe på. Så var du jo her i formiddag. Hvor nervøs blir du på en skala fra 1 til 10 når du hører Jesper Borch Olsen snakke om cyberangrep? Altså, åpner vi bakdøra for en hel haug med ny risiko når vi digitaliserer? Hvordan jobber dere med det? Ja, det er jo helt klart. Du åpner mange nye problemstillinger. Og så er det jo viktig, da, som jeg var inne på, at vi bygger inn sikrings- og datasikring og IKT-sikring inn i dette. Og igjen, det er hele veien fra trening, ikke sant, til... Altså, vi vet jo, dette går jo på de svakeste punktene i vår organisasjon. Man vil alltid søke seg frem til det som også Anne var inne om. Og hvordan identifisere de og trene hele organisasjonen
på dette där vi har 22.000 av det lite fler än det har men liksom det är faktiskt det vi gör varje enaste dag och jag blir bombarderad av försök på att komma via min mail in I systemen våra och jag har blivit ganska god på detta vart och inte gå fem på och så är det ju liksom insideproblematik och men så är det ju brandväggar och bygga liksom robust murar mellan de olika delarna av systemen våra och samarbete, samhandling externt med externa fora och vi kan helt säkert bli bättre I branschen nå. Vi har samarbete I branschen, men samarbete är helt avgörande faktiskt för att lyckas med datasäkerhet. Och så är det sån som ledare då, för att komma tillbaka till det så är ju detta kanske det område jag är mest avhängig av andra. För det här är kanske jag vet inte när jag fick min första mobiltelefon men det jag var lite äldre tror jag faktiskt så det är ett område där du är så avhängig av andra och kompetens och sörja för att vi har den kompetensen och att jag då kan ställa de riktiga frågorna. Av och till måste jag faktiskt få hjälp att ställa de riktiga frågorna. Så det är otroligt viktigt att liksom från styre, ledelse till de som faktiskt har den kompetensen utöver detta att detta hänger gott samman att jag kan följa mig trygg. Men jag måste inrömma att detta är ett område som vi helt in lära nya ting och det är liksom lite sån ett område där vi aldrig vet var det nästa kommer till att ske. Helt till slut gitt dagens politiska situation, klimatutmaningar, omdöme problematik kan petroleumsverksamheten I det hela tatt överleva en stor olycka med tap av liv och eller stora utsläpp. Ja, det är ju alltså petroleumsverksamheten, olja och gas är nödvändig för det samhälle vi har idag. Och man kan göra en övning som prövar tänkte en dag utan för det sånt så tror jag inte det sträcker till fantasin sträcker till på en måte. Så den avhängigheten är så stor att vi måste ju bara hantera slike ting visst det inträffar när det sker. Men det är klart det kommer till att präge skulle det ske kommer till att präge bilden. Det blir mer sammansatt och de som ikke ønsker det ingen på en måte lykke til, de vil jo på en måte få argumenter av en annen karakter. Så det å holde huset I god stand og også ivareta sikkerheten, det også noe som spiller inn I det litt større samfunnsbildet, helt klart. Ja. Tusen takk skal du ha for at du kunne være her I dag. Jeg sikker på at hele salen også med til å ønske dere lykke til videre I sikkerhetsarbeidet. Det som du sier, ingen konkurranse dette her med sammen om. Tusen takk skal du ha.